være dere velkommen. Vi har bedt panelistene om å gi en veldig kort innledning, noen få minutter fra deres perspektiver, og så kjører vi paneldebatt. Linn, har du lyst til å begynne? Tror jeg må ha noe å snakke i. Det alltid en fordel. Denne på? Ja, fantastisk. Dette har jeg alltid drømt om. Yes, jeg heter da Linn Børke, jeg partner i Askeladden & Co. Vi starter selskaper, veldig enkelt forklart. Vi har startet Cutters, som kanskje mange kjenner til, har vært og klippet seg forhåpentligvis hos oss. Vi har startet Dr. Drop-In, som Norges snart største private tilbyder av primærhelsetjenester, både fysisk og på video. Vi i underholdning med Paint & Sip. Vi inne i massasje med Squeeze. Vi begraver også mennesker i Verd begravelsesbyrå. Vi gir deg manikyr og pedikyr i Olio, vårt nyeste selskap som ble startet eller gikk live i juni 2019. Og så holder vi nå på å konseptutvikle innenfor tannhelse, servering og enda mer underholdning. Så som dere sikkert hører da, så driver vi veldig mye med tjenester og service. Altså det du trenger for å få hverdagen til å gå opp. Og det handler mye om mennesker som møter mennesker. Og så handler det mye om innovasjon. Vi finner ikke opp særlig mye nytt, men vi tar for oss bransjer hvor ting kanskje har stått stille i 5 år, 10 år, 15. Og forsøker å levere en ny kundeopplevelse til et fornuftig prispunkt til så mange nordmenn og skandinavere og europeere forhåpentligvis, og kanskje globalt, som mulig. Jeg gleder meg veldig til å være i dag. Veldig hyggelig å bli invitert, og veldig spennende å høre panelets perspektiver. Bra! Ingar? Skal jeg bare ta over? Ja. Ingar Bensen heter jeg. Jeg da grunnlegger av et selskap som heter The Factory, som blant annet Hans Christian, som sitter her, rekker på en hånd. Og med cappen på, så ser dere hvor han kom fra. Vi altså et, det du kan kalle en innovasjonshub. Vi driver et tradisjonelt akseleratorprogram, som et sånt 3-måneders gründerprogram, hvor vi jobber mer med andres ideer og hjelper de opp og frem. Men så har vi også en inkubator, vi jobber med selskaper over tid, og så investerer vi i en rekke selskaper. Så langt så har vi hatt 54 selskaper gjennom disse 6 programmene vi har kjørt så langt. Vi investerte i 29 av de, hvor ett er solgt til Gjensidige, og det er det ene salget vi har hittil, den såkalte Exiten, som liksom ble liksom proof of concept for oss. Og så jobber vi nå med disse selskapene over tid, samtidig som vi setter gang et nytt program nå utover høsten. Og du kan si at vi har en litt annen approach. Dere bygger veldig gode selskaper litt på egen bok og med egen push. Vi jobber mer med de ideene som der ute. Det har litt vært vår interesse å kunne spre oss litt utover, kalle det litt tynnere, men også for å søke etter ideer og muligheter og sjanser som der ute i det nordiske landskapet. Og det i all hovedsak finansteknologi eller fintech-selskap vi jobber med, men også proptech. Så vi pleier å si at vi blitt det som Nordens største hub for fintech-selskaper og proptech-selskaper. Og begynte å få en portefølje som ser veldig spennende ut, og som begynner også å gjøre litt kule ting. Men fra dag 1 så har det vært veldig viktig for oss å ta med partnerne våre, altså corporates, inn i dette bildet. For vi, da vi startet dette her i 2015, så bestemte oss for at det å prøve å skape selskaper helt fra scratch, og så prøve å bygge noe disruptive, da, ikke sant? Altså du skal inn og revolusjonere en hel bransje, det tror vi kjempevanskelig. Da tror jeg du krever mye penger, da må du ha en tykk lommebok, litt sånn, ikke noe galt på Vipps, men altså, du må ha en ryggsekk full av penger med deg. Så derfor tenker jeg at hvordan kan du bygge gode selskaper over tid? Da må du ta med deg noen på laget, noen corporates, noen som kan samarbeide. Så vi bygger, vi pleier ofte å si at vi bygger bro mellom våre corporate partners, som det begynner å nærme seg en 30 forskjellige selskaper, hvor Nordea en av hovedpartnerne våre. Og vi da tar med de inn for å validere ideer. Vi ser på bidrag på pilotsamarbeid, på å bli de første kundene, for vi litt opptatt av at det ikke bare å hente penger, men det begynne å tjene penger vi ønsker at selskapene skal gjøre. Vi ønsker at de skal få partner, pilotsamarbeid og kunder rett og slett ut fra de tingene vi gjør. Og klarer vi å få til det, da har vi liksom truffet spikeren, og enn så lenge så ser det jo bra ut. Vi har en god kombinasjon av selskapene som noen har hentet masse penger, noen har begynt å tjene penger og omsette, noen har fått inn store banker på eiersiden, noen går helt egne spor og vil ikke hente en krone. Så det er veldig mye forskjellige typer selskaper i porteføljen, og så lærer vi over tid. Så altså, egentlig synes jeg det er kjempegøy å få være med her og diskutere og snakke litt om oss selv, men også høre hva dere skal si utover. Så det er spennende. Takk for invitasjonen. Bare hyggelig.
Berit? Ja. Veldig hyggelig å være her I dag. Norge jo et av verdens mest digitaliserte land. Vi har en høyt utdannet befolkning som elsker å ta I bruk ny teknologi. Så alle forutsetninger ligger jo til rette for at vi også skal evne å bygge opp nye store selskaper som vi etter hvert også kan bidra til og blir internasjonale stjerner. Det har blitt mange flere startups I Norge. Det enklere å tiltrekke seg kapital enn det var tidligere. Utfordringen for Norge at veldig, veldig få av de startupsene de begynner å vokse opp og bli scale-ups og evner på en måte å ta internasjonale posisjoner. Det norske markedet lite og det vanskelig å bli helt bare I Norge. Veldig mange teknologiselskaper må ut av landet for å få opp skalering for å evne å konkurrere på den globale arena. Innenfor finansiell teknologi, som den bransjen jeg nå representerer, så var det 12 unicorns, det var 6 unicorns I Europa I 2018, og unicorns det jo bedrifter som verdt 1 milliard dollar eller mer. Det som interessant at to av de bedriftene kom fra Sverige. Det var Klarna og iSettle, og en bedrift kom fra Estland. Så Norden jo på en måte veldig synlig på unicorn-himmelen innenfor finansiell teknologi. Ingen fra Norge. Så vi har liksom en jobb å gjøre med å få opp selskaper som klarer å vokse, bli scale-ups, og som syns på den internasjonale himmelen. Nå har jo Vipps en mulighet. Vipps ble tuftet på en idé som ble bygd på at det var mye enklere for kundene å huske mobilnummeret sitt enn å huske bankkontonummeret. Og med en gang alle kundene la inn kobling mellom mobilnummeret og bankkontonummeret, så hadde vi som en unik mulighet til å overføre penger mellom hverandre på en helt ny måte ved hjelp av en mobil lommebok. Og ikke nok med det, så har jo Vipps også bidratt til at Norge en av de landene I verden som sannsynligvis går mot å kvitte seg med kontanter først. Og vi bør ikke snakke så mye om det, for I sikkerhet og beredskapshensyn så bør butikkene kunne ta imot penger. Men forbrukerne, kundene I Norge, velger bort kontanter mer og mer. Så vi et utrolig avansert marked innenfor betalingsformidling. Det skyldes at banken har samarbeidet I mange, mange år. Vipps kan bli en unicorn, men vi jo på en måte en litt sånn særklasse fordi vi har så rike mødre. Altså bankene eiere I Vipps, og vi trenger ikke å gå ut og be om kapital fra kapitalmarkedet. Så veldig, veldig, veldig ofte, det gjør vi aldri, for det bankene som finansierer Vipps. Og jeg tenker at det flere ting som må gjøres. Vi må prøve å få frem flere selskaper enn Vipps på unicorn-himmelen. Vi må evne, og det tror jeg, hvis vi klarer å få frem noen flere scale-ups som synes der ute, så evner vi å tiltrekke oss enda mer utenlandsk kapital. Og det trenger vi. Vi trenger også å få mer norsk kapital inn I de spennende selskapene, de start-upene. Og så må det gjøres enklere regulatorisk innenfor finansiell teknologi, så det så kraftig regulering på at du må kjenne kunden og hvitvaskingslover at du nesten tar knekken på en startup før han har begynt. Så dette må forenkles hvis vi skal klare å få dette til. Og så det et godt spørsmål til som jeg har tenkt mye på. Altså, hva kan vi lære av svenskene? Hvorfor får de det til gang på gang? Altså, hva det de gjør som vi kan lære? Og det synes jeg også litt verdt å drodle ved og tenke på. Så det var min korte innledning I dag. Jeg gleder meg til debatten. Toril. Takk. Ja, da prorektor for nyskaping og innovasjon ved NTNU. NTNU er nå altså Norges største universitet, og det også Norges eneste universitet med teknologisk hovedprofil. Vi utdanner ca. 85% av alle masterstudentene innenfor teknologifagene I Norge, og vi ser jo også når det gjelder søknader til våre teknologistudium, at de enormt populære blant studentene. Og vi ser også at når studentene ferdige, så det rift om de kandidatene ut I de ulike næringene. NTNU har et budsjett på ca. 9 milliarder.
2 milliarder fra eksterne kilder, veldig mye fra næringsliv. Det to ting som jeg ønsker å snakke om I dag, og det første, det kompetanse. Hvilken type kompetanse skal til? Ut I arbeidslivet, men også blant våre spin-off for å evne å få de her små selskapene til å utvikle seg til store aktører på den internasjonale arenaen. Vi starter nå en stor jobbing med en gjennomgang av våre teknologistudium, og vi kommer til å også se på hva slags type kompetanse. Dere kjenner jo godt til at det kommer jo en stortingsmelding med arbeidsrelevans, og det vil jo være viktig I denne sammenhengen også. Vi vil se på evne til tverrfaglighet, evne til innovasjon, evne til omstilling, og til å samarbeide I team, og så videre, og så videre. Så her vil vi selvfølgelig også ønske innspill fra alle dere, hvis dere ser ting som viktig. Det andre, altså litt, bare for å sette det hele I perspektiv, vi har 40 000 studenter på NTNU. Universitet- og høyskolesektoren totalt utgjør cirka, vi har cirka 200 000. Så hva vi gjør med de her studentene I den tiden de studerer, ekstremt viktig og kan ha voldsom effekt I forhold til hvordan Norge og de her spin-offene utvikler seg. Det andre som jeg veldig opptatt av, det hvordan vi evner å omsette kunnskap fra forskning til verdi. Universitet- og høyskolesektoren forsker for ganske mange milliarder kroner. Vi har jo NTTO-funksjon, vi har systemer internt og eksternt I forhold til støttefunksjoner for å evne å ta ideer fra, fra forskningsresultater ut til å skape verdi. Men jeg mener at det for dårlig sånn som det I dag, og det heller ikke meriteringssystemer innad I sektoren som skal stimulere til å ta kunnskapen fra forskning ut til å skape spin-off. Mange snakker om the valley of death. Altså, det to valley of death. Den ene dalen, den hvordan du skal ta kunnskap eller forskningsresultater over til en idé eller noe som skal bli verdi. Den andre dalen, det når du har på en måte den spin-offen og evne å få den til å bli en scale-up. Og inn I akademia så faktisk den første dalen også noe vi jobber med systematisk. Derfor så jeg også veldig opptatt av rollefordeling I forhold til når vi skal klare å skape, få de her spin-offene til å bli scale-up. Hvem gjør hva? Hva forventes at vi fra universitetssektoren skal gjøre? Hva forventes av virkemiddelapparatet? Hva forventes av privat kapital og andre aktører når man skal inn og få de her bedriftene ut på det internasjonale markedet? Så det å få en god rollefordeling, rolleavklaring, sånn at vi kan være utrolig og profesjonell og god på det vi skal gjøre, og at andre aktører faktisk tar rollen og forstår hvor grensene går og tar jobben videre. Det ønsker jeg at vi får en god dialog på I dag. Takk. Perfekt. Takk. Håvard? Ja. Håvard Lindtvedt, jeg leder for hva Jørn kalte for Stay Up and Growth. Gründersatsingen noe det bank. Nordea Bank, det jo Norges eldste forretningsbank. Og I 1848, for det som levningsvunnen, så husker jeg, da vet vi jo Kristiania Bank og Kreditkasse. Kanskje noen foran oss, for oss som husker det. I 1848 så lånte vi ut de første kronene I banken, og da tok vi pant I et brennevinslager. Sannsynligvis gikk det lånet til en selvstendig næringsdrivende som hadde noen ideer om kanskje må vokse eller kanskje importere noe nytt eller drive med innovasjon så innovasjon har vi drevet med egentlig siden tidenes morgen og hatt mye utvikling og det, hvis vi går tilbake til for en del år siden så drev det veldig mye forskningen I Norge seg om innovasjon innenfor offshore og oljeindustrien, og det var knyttet veldig rundt forskningsmiljøene rundt universitetene, og det var sponset av statlige midler. Og det vi ser som jeg ser som litt nytt nå, det jo det at
at, du, at vi har fått privat risikokapital inn til spillet sammen med at vi har fått gründeren opp fra kjellerstuen hvor han sittet alene og, og grunnet en idé til faktisk å sitte I profesjonelle strukturerte miljøer og møteplasser som for eksempel Inger representerer der man får møte både kompetanse og nettverk og, og, og næringsliv og så videre så, så, så vi jo på veldig godt god vei tenker jeg da til til å til å til å til å få til en god suksess også I Norge. Hvis vi hvis vi ja, hvis vi for et par år siden så var det en noen gründere som planla og og lage frisørsalong. Jeg vet ikke om du kan være det bare dere. Jeg forresten fast kunde hos dere. Det anbefales på det sterkeste. Og de startet jo med en salong eller to, og så var de tomme for penger. Så kom de til oss og spurte om de kunne låne penger, og det sa vi ja til. Og de fikk det denne boosten skulle til for å ytterligere etablere noen salonger til. Enden på vis jo som det sikkert det som følger med media at Cutters ble jo solgt til en til svensk oppgjørsfond tidligere I år og grunnene ble rike og det ble til stor suksess og de tjener gode penger og det jo hyggelig men det som viktig her jo at disse pengene reinvesteres I innovasjon det der hemmeligheten ligger at de ikke går inn I eiendom og på Oslo Børs igjen på vanlig måte men at vi faktisk og det det vi ser I Sverige og det skal vi kan få en god diskusjon på det det klart å få til I Sverige at du har en andre generasjons gründere som putter penger inn og som har bringer oss inn da erfaring nettverk kompetanse og har gjort dette flere ganger og gått på flere smeller sannsynligvis også allerede og det vel så føler jeg som at Norge I forhold til spesielt Sverige og Finland I en, litt, en veldig mye tidligere fase enn de og vi må også når vi nå skal legge løpet for hvordan vi skal få Norge til å utvikle så vi nødt til å se hvilken fase vi I nå og legge inn de virkemidler og få til de tiltakene som trengs nå og så kan man heller I neste fase tenke på en ny måte det liksom mine tanker da rundt det ja, jeg mye jeg kan snakke om, jeg bergenser så jeg snakker alltid for mye men jeg gleder meg egentlig, eller før jeg avslutter så har jeg lyst til å også, når vi først står her også snakke litt om hva vi når jeg gjør da på dette området, for klart en av de viktige tingene jo å koble næringsliv med både forskningsmiljøer og med, det vil si universitetene men også og mot startupsmiljøene og det mange gode eksempler på det prosent NTNU I Ålesund synes jeg veldig interessant med OKP, hvor Aker Solutions har tunge innovasjonsprogrammer der, sammen med NTNU, som ligger vegg I vegg og hvor også du har startupsmiljøene som får, kan liksom bare ødsle av kompetansen hos de store innovative driftene og hvor også kapitalen så jeg synes det det viktige som vi må diskutere, det andre selvfølgelig dette, hvordan skal vi få økt risikokapitaltilgangen I Norge og hvordan kan vi sammen på en måte klare å få det til, for kapital helt essensielt for å kunne lykkes og kunne skalere, det kommer vi alle utenom Nordea så har vi etablert et eget fond for å investere i fintechs Nordea Venture Fund der har vi inngått flere sammenveier og alt dette som at vi tar en eierandel vi bruker deres teknologi til å gjøre vårt produkt vår kunder bedre det liksom hovedtanken bak det og videre så gjør vi selvfølgelig en del samarbeid med flere startups som kan bringe value for oss da men det interessante her jo å diskutere også det mange måter å ta eierandel I en startup på, det mange måter å samarbeide på en startup, og vi har noen skrekkeksempler også på det så det liksom hvordan formen skal være på en sånn samarbeid og hvordan de store KPS'ene kan ta en fornuftig, god samfunnsansvarsrolle også oppi det, samtidig som de har en kommersiell tankegang bak det så jeg ser frem til en god diskusjon rundt disse temaene Perfekt.
Dette her har vi noen spennende grenseganger, så da håper jeg at vi klarer å dekke det. Jeg har lyst til å bare stupe inn i det. Jeg har lyst til å stille deg og dere et spørsmål din. Dere I Askeladden har ved flere anledninger hevdet at startups feiler fordi de finner opp ting ingen vil ha. Hva mener dere med det? Ja, det jo, det kommer jo egentlig, egentlig fra det at man ser at spesielt når startup skal gjøre opp regnskapet de som feilet se for eksempel en oversikt over 101 postmortems fra startups I USA som CB Insights står bak da lister man opp ganske mange grunner til at det ikke gikk bra man hadde en dårlig brukeropplevelse på produktet sitt man gikk tom for penger man var I feil team man hadde ikke klart å sette sammen det teamet man ønsket man hadde ikke klart å prise det riktig det var noe med kostnadsstrukturen det veldig mange ting man peker på men den absolutt viktigste faktoren det var ikke et behov I markedet det fantes ikke et behov for produktet mitt eller tjenesten og da kan man tenke seg når vi snakket I sted om Askeladden at vi driver med innovasjon og ikke oppfinnelser Det betyr at vi søker å gjøre eksisterende bransjer, eksisterende tjenester, bedre for kunden, men vi forsøker ikke å skape et behov du ikke har fra før. Og så kan man kanskje hevde at det ikke driver samfunnet videre I stor grad, men det jo det som den verdiskapningen vi ser fra dag til dag I samfunnet. Det handler om at vi går og klipper I året, at vi går og tar massasje, at vi går til legen, at vi fødes og dør og begraves. Men jeg tror det viktig å tenke på når man setter seg I en startup-situasjon, at det første anledningen til at du skal starte noe, for å faktisk gjøre en forskjell for en bransje eller for en kundegruppe, og ikke for at produktet ditt skal være det nyeste eller den nyeste oppfinnelsen. For da glemmer man ofte å tenke på hvem som skal bruke det. Og det å skape et behov, det veldig mye vanskeligere enn å dekke et eksisterende behov på en bedre måte. Ingar, har du noen refleksjoner her? Kan ikke jeg bare blåne? Takk skal du ha. Dette jo sånn, den klassiske diskusjonen. Jeg ganske enig med deg på veldig mange ting. Men dette jo, jeg vil også si sånn, det vanskelig å skape, sånn som du snakket om, en unicorn, da, hvis du sammenligner med Sverige og andre steder. Vi bare gjennomføre innovasjon, ikke sant? Da må man også blande inn distribusjonen, og det må gå inn og gjøre noe nytt og skape nytt. Men jeg er veldig enig med at jeg tror ikke vi kommer til å få så mange unicorns. Jeg tror ikke vi skal måle oss mot det. Altså, vi har ikke startet noe som heter Unicorn Factory. Det vi ønsker å skape gode forretningsmodeller. Litt sånn som dere snakker om, dere tar eksisterende business, gjør det bedre på en bedre måte, med raskere, mer effektivt, mer egentlig sånn folk vil ha, med produkter folk vil ha. Noe av det første vi gjør å validere casene. Det derfor vi har det vi kaller en deal flow-sharing, hvor vi tar med partnerne våre inn, vi deler de forskjellige ideene, tankene, mulighetene, hvordan det dette, disse forskjellige selskapene, gjerne med 30-35 ideer, og så får vi feedback på det. Gjerne for partnerne, fra investorer, fra mentorer, vi har jo blant annet Sabine sitter her, en investor hos oss, som kommer inn og kommer innspill og tanker fra tidligere. Og det det som må til, men skal du skape en unicorn? Ikke sant? Skal du bygge noe sånt helt fra scratch, da det vil kreve mye kapital for å ta noe eksisterende business og prøve å gjøre det bare litt bedre men jeg har tro på at dere som har et bra team kan få til kjempeting, men for å skape en unicorn så trenger vi ryggsekk igjen tilbake til det som Vips og bankene for virkelig, altså da kan vi begynne å snakke om de store tingene så det en sånn der balansegang der I Norge egentlig, fordi vi ser til svenskene som da har denne kalde historikken med folk som gjør det kjempebra og putter 90% av det de har tjent når du en exit på en halv milliard rett tilbake I startups de bare pløyer det rett inn igjen og så får en sånn en syklus som bare fortsetter og vokser og den har vi ikke I Norge enda vi mangler den og vi har heldigvis da altså det går 4 år tilbake til så hadde vi da vi startet opp så var vi på jakt etter å finne banker som partner vi var I dialog med 17 banker hvor flere ikke var interessert til å snakke med oss vi endte på å klare å dra med oss 5 til slutt. Takt være egentlig en fyr I Santander som sa at, vet du hva, faen, dette ikke banningen. Dette synes jeg han bannet faktisk. Men han sa at dette her synes jeg dritspennende. Dette vil vi være med på. Bruk vårt navn og si at Santander, som tross alt en av verdens største banker, medre på laget. Dagen etter så ble jeg da spørbanken igjen med, og så begynte ballen å rulle. Og så har noen falt fra, noen andre kommet inn, men det var 17 banker for å få tak I 5. Nå
sitter vi her, hadde aldri min vildeste fantasi jeg trodde at vi skulle være med på Arendalsuka og sitte sammen med Nordea, som Nordens største bank og prate og diskutere egentlig på samme nivå, altså snakke om startups på en god måte sammen så det den der innovasjon, disrupsjon, hvor skal man gå inn hva slags rolle skal bankene ha hva slags rolle skal de store selskapene ha dette her jeg glemmer til 4 år fra nå, hvordan egentlig det blir senere da fantastisk, ja, er det, kanskje jeg tilbake igjen ja. Toril, du hadde noen tanker. Ja, det ofte en myte at man tror at innenfor akademia så forsker man bare på ting som ikke relevant. Og det har jeg lyst til å si noe om. Vi skal ha fri forskning, og det har vi en god del av. Men det viktig å huske på at NTNU, eller gamle NTH, vi har bygd hele det norske velferdssamfunnet gjennom vannkraft, gjennom aluminium, gjennom olje og gass og så videre og så videre, så vi har jobbet, anvendt og forsket, anvendt I en årrekke. Vi vant til å jobbe sammen. Jeg visste ikke at jeg hadde behov for å sende penger via telefonen min. Jeg trodde egentlig at jeg hadde det behovet dekket gjennom bankene. Så det handler jo liksom om, dere har jo lykket med å skape et behov. Kan du si litt om det også? Ja, jeg vil bare svare på det, eller følge opp litt av det Tore sier, fordi altså, VIPS var en idé I DNB, og DNB jo en av Norges største banker, og liksom, de plutselig liksom tenkte at innovasjon, finansiell teknologi ekstremt viktig, vi må satse på innovasjon, og så evna de på en måte å lage VIPS først som et prosjekt, men da ble jo en erkjennelse at hvis de hadde beholdt dette selv, så hadde vi nådd kanskje cirka 30% av markedet, jeg sier fremdeles vi, for jeg sitter I styret der, det må jeg bare slutte å gjøre, og da hadde vi liksom ikke fått den utbredelsen, og så inviterte man alle bankene I Norge, det var 100 banker som eier I VIPS, inn, og alle bankene ble med, Nordea med Danske Bank, alle med, og det gjorde jo at du får en distribusjonskraft, du når ut til hele Norges befolkning, og det er jo veldig spennende å følge med på at liksom de var innovative, de skjønte at dette bedre utviklet på utsiden, få inn andre banker så jeg sier, det også store selskaper må være innovative, men de må være innovative på både kjerne, og de må være innovative på nærliggende områder og da vil du få spin-offs fra store selskaper også, det veldig viktig da så jeg tenker det et sånt veldig fint eksempel på store selskaper og så var det denne ideen som du sier, altså det å gå inn I en nettbank, det jo ganske det tar jo litt tid, og det å overføre penger mellom bankene, det tar også litt tid og vi sånn VIPS, det er jo vi ønsker å gjøre det med en gang, ikke sant du får jo, hvis du gjør dette I en taxi, gjør opp I en taxi så får du jo penger før du har betalt fra alle vennene som sitter I taxin så det veldig, veldig greit, og du får kvitteringer og alt I orden, så jeg sier det en fantastisk måte, du får veldig god oversikt du kan sende penger umiddelbart så jeg tenker at det behovet det så disse innovatørene I DNB, at det var der Og så det jo, altså det jo en også viktig å si, at Norden ligger helt I front på dette området. Danskene har sin mobile pay, som Danske Bank har utviklet. Svenskene har sin Swish, som utviklet mellom bankene I Sverige. Så her ligger Norden helt I front. Så at eller Skandinavia har lært litt av hverandre, det vil jeg også tro, når det gjelder enkelhet. Håvard, du møter veldig mange startups. Veldig tidlig fase, og noen som litt mer erfarne hvert eneste år. Hva skiller de som lykkes fra de som ikke lykkes? Jeg tror det viktig å... Altså, vi har mange gode eksempler på bedrifter og veldig kule bedrifter som har hatt store corporates bak seg og VIPS og alt det der. Jeg tror de aller fleste som vi møtes, de har jo ikke den med seg. Og en idégründer, ganske ung, litt alene, og skal ha en god idé og lykkes med det. Du har selvfølgelig en del basisfundamenter som på plass, som vi alltid snakker om dette med og gjennomføringsevne og bra team rundt seg og alt dette her, det må på plass, men det jeg ser det som litt mangelvarende, eller det som skiller de, det de som klarer å
och lägga en god lång kapitalstrategi speciellt. Det vill säga att du har en idé, du går från idéstadiet där du hämtar pengar från bestemor, bestefar och onkel och tante och det flesta binder där. Och så ska man gå in i en crowdfunding runt och hämta lite tillfällig lite kapital från folk som och problemet som gärna dukar upp hos flera är att då, när du kommer i nästa runda ska vi verkligen skalera. Så må du begynne på nytt hver gang. Du funder det for en til to år av gangen. Og så vi er veldig opptatt av å prøve å hjelpe grunnerne til å legge en lang kapitalstrategi. Vite hva skal til. Der har jo Askeland et kremeksempel på hvordan er det klarer å få til den lange løpet hvor du til slutt blir veldig attraktiv for de store store fondene som har mye risikokapital så virker løfte dette ut og gå internasjonalt og da må du være rigget på en god måte du må ha gjort forarbeidet på en riktig måte datarom må være på plass du må på en måte for eksempel et oppkjøpsfond vil ikke kjøpe et selskap uten at gründeren har kanskje rundt i hvert minimum 20-30% av selskapet og hvis man glemmer sånne små ting som skal, hva skal til for å komme dit og så at du riktig rigget når du kommer til det løpet det veldig viktig, der ser du veldig forskjell på men jeg på de som lykkes og ikke lykkes ja. Toril og Ingar Ja, vi jo så heldige på NTNU at vi har fantastisk mange gode forskere og professorer og ansatte som har veldig mange gode ideer. Og så ser jeg det at faktisk noen av våre mest produktive i forhold til å tenke innovasjon og nyskaping, det jo våre professorer som fast ansatt og som ikke slutter. I akademia og går over og drar firmaen nødvendigvis videre. Jeg tror det viktig å på en måte være tydelig på hva man god på. Og hvilken kompetanse trenger man i selskapet? Hvordan kan man lage samarbeid sånn at man ikke setter ansatte oppfinnere da, i akademia inn i et selskap hvor man ikke klarer å gjøre samme gode jobben som det man kanskje gjør ved å finne opp nye ting igjen og igjen og igjen i et akademisk miljø. Sånn at jeg tenker at vi må evne å se ulike modeller for gründer kan du si og oppfinner kan være forskjellig og mange tror jeg for å skape gode ideer i Norge har mange av de her vil nok ha best av å være igjen i akademia men man kan likevel få ideen ut og lage kommersielle interesser med basis i de ideene som kommer fra våre folk sånn at jeg tenker man må evne å tenke ulike løsninger for at hvordan man kan også evne da å ha kompetanse inn i selskapet uten at akademiske medarbeidere må gå over eller slutte i selskapet eller altså man må finne gode modeller sånn at det mulig å få til begge deler. Ja. Altså jeg har en økonomiutdannelse fra et sted i Frankrike. Ingen trodde egentlig var et universitet. og der har det jeg lærte der nede, det var noe som jeg egentlig har tatt meg inn siden, og det egentlig altså risikovillighet da, hvis du kan se på det sånn. Utfordringen med å koble akademia med startup-miljø jo ofte den risikovilligheten, altså hvor går grensen? Har man lært seg hva som skal til egentlig? Altså det folk som studerer entreprenørskap og tar mastergrader i det. Jeg kjenner flere som har gjort det, og det veldig mange som ender opp i Capgemini, KPMG og så videre etterpå. Ikke sant? Så kombinasjonen av de tingene. Men det, jeg skal ærlig innrømme at jeg startet som gründer tilbake i tidlig 2000-tallet. Hadde ikke noe tro på at du kunne studere til å bli god gründer. Men nå har vi gjennomført, altså sagt, 6 programmer. Det vi ser helt dømmende. Vi ser at i snitt så har folk 4-4,5 års utdannelse. Folk har jobbet 5-6 år, snittalderen over 30 år. Vi har nesten 30% kvinnelige gründere blant selskapene vi har vært igjennom programmet vårt. Så vi har en helt annen, hva man kaller det, altså en helt annen demografi man kaller det. Så det ser en helt annen bilde enn det jeg gjorde for 10-15 år siden. For da skulle gründere være unge, fremoverlente, skulle helst ikke studere, skulle gå rett fra videregående. Hvis de skulle gå inn i en bransje, skulle være helt crazy, de skulle flytte, de skulle bo 7 mennesker på en torum, ikke sant? Nå ser vi at folk har jobbet en stund og har bygget opp erfaring og kompetanse. Men igjen da, tilbake til det jeg sa i sted, det det at når du har gjort det, så finner vi, og det vi ser som en gjengang med våre grunder, at de finner en
pain I den jobben de gjør. De finner gjerne en utfordring I den jobben de har, være seg I en bank, eller om det I en konsulentselskap, eller om det hvor det så finner de, ok, dette funker ikke. Vi en som har jobbet 10 år, en jente som har jobbet 10 år I Kredinor, hun fattet at pokker, eller kan de gjøre ikke dette på den måten? Jeg burde gjøre noe med det. Slutter, begynner et nytt selskap. Lang erfaring, masse utdannelse. Og det synes jeg ganske kult å se. Og vi samarbeider veldig godt med NTNU Aksel, for eksempel, som et fantastisk miljø. Altså Håkon Engen som sitter der oppe, det helt utrolig hva de får til. Men du, jeg ser også den jeg setter meg sammen med den gjengen, at det jo Det også en forskjell på de som hopper ut med begge bena, og de som har da den statlige støtten I ryggen, hvis du skjønner. Og det den balansegangen som jeg har lyst til å utfordre litt på, hvordan kan vi få åpnet enda mer ut mot de kalde privatmiljøene. For vi har masse spennende TTO-er og miljøer rundt omkring I Norge, men det blir litt altså vi trenger et enda høyere samarbeid da, spesielt I tidligfaseinvesteringsmiljø. Jeg må få kommentere på det, for jeg helt enig med det. Jeg helt enig med det. Og det vi har jo nå ansatt 15 innovasjonsledere som skal være en inngang inn for alle kapitalmiljøene og alle som ønsker å komme inn enda tidligere, I tillegg til TTO-funksjonen. Så det synes jeg viktig. Og så tenker jeg at det jeg opplever at vi mangler, ved NTNU så har vi masse gode ideer, masse gode muligheter, Og det jeg prøver å si I sted I forhold til grunnen, eller oppfinner da, det at ofte så våre forskere kanskje ikke dem som best egnet til å ta ideen ut på det internasjonale markedet. Her trenger vi å sette sammen et godt team og ha de mer god, kanskje lang erfaring på å ta teknologi og produkter ut I Kina, få åpnet opp for markedet, fordi dem som akademikere, de har kanskje ikke det nettverket eller erfaring eller evnen til å ta produktet ut, sånn at den kompetansen, den savner jeg vil ha flere av den typen som du skisserer, som kan ta våre ideer og spin-offs eller ut og få og lage kommersialisering ut av det vi har av kunnskap og muligheter her på NTNU så jeg ønsker tettere samarbeid vi holder på å åpne opp så her det bare velkommen til den som interessert Jeg synes vi sirkler rundt et veldig viktig tema, og det dette med tilgang til kapital. Og jeg synes jeg hører mer om at liksom, vi begynner å få opplossende noen plattformer, vi begynner å få banker litt på banen, vi begynner å få vekstgarantifond, ikke sant? Men hva det som mangler da, folkens? Hva skal til? Nei, altså, jeg vil bare si det med tilgang på kapital. Jeg mentor for en ung kvinne som driver et startups innenfor teknologi, og hun har en del programmerere. Og hun I den situasjonen, hun har en veldig spennende idé som hun klarer å selge til en del bedrifter. Utfordringen hennes at hun ikke har penger. Og nå har jeg vært mentoren henne siden februar. Det eneste vi snakker om hvordan får vi tak I penger. Og hun leier til og med ut folka sine for å tjene litt ekstra I stedet for å videreutvikle sitt produkt fordi hun så manko på penger. Så det med å evne på en måte å få mer risikovillig kapital, tilbake til det du sa I stad, svenske gründere, annen generasjon som har lykkes med noe, de går tilbake og fortsetter å investere. Hvordan skal vi få fortgang på de prosessene? Og jeg vet at svenskene har I mange, mange år vært mye flinkere til å være innovatører og fått fram bedrifter enn det vi har, så de mye mer å ta, ikke sant? De har et mye større kapitalmiljø. Men hvordan kan vi kompensere for at vi ikke har det, og hva gjør vi for å hjelpe alle disse fantastisk dyktige unge menneskene der ute, som bare går rundt og spør etter penger, og de har fantastiske ideer. Så jeg må si at jeg føler så med henne, og det sånn, det kroken på døra I august? Det liksom det hun har jobbet med hele tiden. Og det ikke sånn det bør være. Vi må hjelpe dem frem. Håvard og Ingvar. Det helt tydelig point. Og det jeg tror at, som sagt, vi en veldig tidlig fase I Norge når det gjelder startups og innovasjon. Og for eksempel, vi bruker en del tid vi har opplæringsprogrammer for våre private banking-kunder for å fortelle dem hvordan investere I en startup. Hvordan risikobildet, hva betyr det, og så videre. Altså der, vi på det nivået I Norge hos de aller fleste som har pengene I eiendom og på Oslo Børs. Og hvordan på en måte klarer å booste
denne kapitalen ja. For deg. Og der tror jeg også at vi nødt til å diskutere, altså vi myndighetene med på banen. Altså vi har et veldig godt, tett samarbeid med Innovasjon Norge. Vi har gode programmer og har pilotert en del veldig interessante løsninger sammen med blant annet banker. Men man må også spørre, det andre insentivordninger man kan innføre for å gjøre det attraktivt å være investor i denne verden? Mm. Altså det stort sett eiendom vi liker å putte i, for det mest gunstig både skattemessig og alt, så liksom, her må vi tenke nytt. Kort kommentar, altså her ble det diskutert til dette med dødens dal, at man har flere dødens dal, så jeg mener egentlig er det ikke en dødens dal, det dødens hav, altså det bare endeløs det bare helt mulig å komme i mål, men jeg vil bare si at det har jo begynt å skje nå i Norge, ikke sant, i løpet av de siste 5-10 årene, så sagt jeg startet opp i tidlig 2000 med første grønnsselskap, helt umulig å hente penger, og har opplevd mange reiser, ikke sant, men nå ser vi at det skjer nå, vi ser at tidligfaseinvesteringene har begynt å komme på plass, vi ser at englemiljøene det begynner å skje nå. Det som problemet vårt på mange måter er den gapen mellom engleinvesteringer og kallet serie A, altså hvor du trenger 3, 10, 15 millioner for å faktisk få bevist dette, for du får de første pengene for å lage proof of concept, for å få de første kundene, men så trenger du masse penger for å skalere. Og der vet jeg for eksempel, vi kan snakke med Sabine etterpå, men vi må på med et initiativ for å prøve å samle litt av troppene rundt omkring i Norge, fordi jeg opplever dessverre at folk blir sittende litt på sin egen tue, og så ser man litt på sitt eget nærområde, og så tenker man at ok, jeg er trønder og skal jobbe med altså selskap fra Trøndelag, jeg jobber med selskap i Hammerfest, og jeg gjør det i, altså man ser ikke litt ut, altså man må begynne å åpne opp litt, og så må selskapene og investorene og miljøene må begynne å samarbeide, ikke sant, da har vi fått det, bankene snakker med startups. Det var helt, altså det skjedde jo ikke for 4 år siden, nå gjør det det, nå er det en dialog, nå må investorene også seg med å snakke sammen og legge til rette for å kunne gå inn sammen og ikke være sånn, ja nei, dette er en case jeg ikke skal si til en kjeft, men i Sverige så samarbeider de gjør gode ting, og det tror jeg vi trenger nå, for liksom komme igjennom, som sagt, da, dette dødens hav og komme oss ut på andre siden, altså, komme tøskodd ut. Linn? Ja, vi i Askeland har et litt annerledes forhold til kapital, du var inne på det tidligere, at vi planlegger ut et annet løp, vi henter jo ikke kapital for å starte noe, vi starter noe for å tjene penger med en gang, og så finansierer det veksten fremover. Og jeg tror for vår del så er det noe også lærdom å hente der fra de som driver med oppfinnelser, som har lengre utviklingsløp. Vi ser jo faktisk at litt mangel på kapital eller det at vi har litt lite penger i oppstarten gjør at vi blir ekstremt disiplinerte innovatører og er tvunget til å ta raske beslutninger og kritiske beslutninger for hva som faktisk er verdiskapende funksjoner og hva vi kan droppe. Når vi gjør det, så validerer vi, som du er inne på i sted, og vi validerer ikke i lukkede rom eller på Investordex, vi validerer ute hos kunden. Vi kommer kjapt ut, kunden får teste produktet eller tjenesten og gi tilbakemelding. En, er dette livlaget? To, hva kan dere gjøre bedre? Du treffer early adapters. Så det å faktisk ha, kanskje bruke litt mindre tid på kapitalanhentningen og litt mer tid på minimum lovable product, ut og teste. Og så er det klart at det er forskjell på å lansere en frisørsalong eller en massasjeklinikk enn det er å lansere ny teknologi. Det er full forståelse for. Jeg tror fremdeles at det å lære seg å overleve på litt mindre penger, det er faktisk det er verdiskapende for innovasjon og distribusjon og oppfinnelser. Og når det er sagt, det som også er så herlig da, er at når man har vært ute og snakket med kunden og fått beskjed om at dette er go, dette funker, vi liker det dere driver med, da er det også så mye lettere å henvende seg til potensielle kapitalpartnere og si, se her, dette har vi bygget, nå ønsker vi å skalere det raskt, da trenger vi firepower og dere med på laget. Så det er noe også med hvilke steg man tar for å hente inn den kapitalen og hvor man befinner seg i løpet. Og vi har i hvert fall ekstremt god erfaring med å være veldig, veldig sultne de første 6 månedene for å så kunne gå ut til kapitalpartner og faktisk vise at vi har et faktisk produkt som vi kan finansiere. Berit, og så Håvard. Ja, altså, jeg jo helt enig med deg. Jeg opplever at veldig mange av de teknologiselskapene jeg kjenner til, som jobber med spennende ideer, de gjør akkurat det. De får produktet ut i markedet og tester det hos kunder. Og så ikke produktet helt sånn tip-top shape. Altså, Vips gjorde akkurat det samme. Det var jo mye strikk og binders å begynne med, og fikk jo mye kjeft for det. Det var jo, ikke sant, en del utfordringer når man ikke lager de ideelle løsningene. Men man kan jo
nok å gjøre det før man ser at produktet begynner å lykkes I markedet. Hun kvinnelige gründeren som jeg snakket om I stad, som har dette spennende teknologiselskapet, hun har ikke penger til å selge det, så hun klarer ikke å selge produktet nok I Norge. Så har hun lyst til å utvide produktet til andre bransjer enn de bransjene hun har nå. Det har hun heller ikke penger til, for hun må leie ut programmerene sine. Og så har hun lyst til å gå internasjonalt. Så det liksom, det stopp på alle kanter, og da mener jeg, da har vi et fundamentalt problem, altså. For hun har bevist at det et kjempeprodukt, men hun kommer ingen vei før det kommer en eller annen og kommer med pengene sine, ikke sant? Så det ja, jeg vil si vi har noen utfordringer å jobbe med, men jeg synes gründerne generelt har blitt veldig, veldig flinke til å teste ut produktene sine før de blåser det opp, og det jo sånn en gründer må gjøre, altså, det jo større sannsynlighet for å mislykkes enn å lykkes. Og den innstillingen tror jeg veldig mange grunder har, at dette risikofylt, dette upløyd mark, og så går det inn I det. Og det jo bare en spesiell type mennesker som gjør det, men det som spennende jo at det blir flere og flere av dem. Det blir flere og flere. Og det jo fantastisk bra, og de har en stayerevne, og det gir seg aldri. Nei. Og det skal vi sette stor pris på, for det sånne mennesker vi trenger. Nei, akkurat det. Håvard, og så Tori. Jeg må få lov å spille videre på akkurat det. I Bergen, tilfeldigvis I Bergen, så det et selskap som heter BIR, Bergen Interkommunale Renovasjonsselskap, og dette informasjonen jeg får lov å si. De har investert I tre startups, tar en 10-20% eierandel. De så at de har et problem med matavfall, som blir brent, eller kastet, eller som man får ikke gjenvunnet. De kjøpte da et... putte penger inn I et selskap som produserer mellarver, disse som fra Voss, det gründere fra Voss. Disse larvene putter de opp I matavfallet. De spiser matavfallet, det blir til proteiner, de dør etter 12 dager. Og disse larvene de skal de selge til oppdrettsanlegg, til fôr til laksen. Altså det begynner akkurat som sirkulær økonomi. Men altså, de er gått fra å være, for å definere seg selv som etat, til å være innovasjonsbedrift. Og poenget mitt da, at jeg vet at de har en den type gigant med seg og bak seg I ryggen, denne startupen så det ganske lett for meg å tilfølge kapital det lettere for en investor å tenke wow, dette her har jeg lyst til å gå inn I det her har vi en sikkerhetsbuffer cashmessig og så videre men det som veldig viktig også at de tar en 10-20% eierandel og så sier de kjære gründer, hvis du har lyst til å gå ut I verden og selge produkter til andre, så må du gjerne det også. Det bare hyggelig for oss. Jeg vil bare få tilgang til din teknologi og bruke det I min produksjon. Det litt sånn, dette liksom drømmecase, ikke sant? Jeg tror der mener jeg de store korporasjonene har en stor oppgave I å gå inn og garantere litt for på en måte utvikle innovasjonen hos gründeren at her skal vi bruke tid på og ressurser på det da vil du også tilføre lettere tilføre kapital, tenker jeg Jeg har lyst til å utfordre kapitalmiljøene en god del, og også litt sånn I forhold til det regionale perspektivet, som du sier, og I forhold til risikovillighet. For NTNU så får vi faktisk ukentlige delegasjoner fra Kina. Kina interessert I å bruke ganske mange millioner og milliarder kroner på Norge. Og hvorfor gjør de det? Hvorfor vil de komme hit? Jo, for at her har vi de gode hodene, vi har de gode ideene som de har lyst til å investere I. Så jeg synes faktisk at jeg tror kanskje ikke at investormiljøet I Norge har fått med seg hvilken gullgruve vi egentlig sitter på. Og det bekymrer meg litt at ikke man skjønner at her det noen muligheter som man på en måte ikke tørs å investere I. Og til det regionale Trøndelag NTNU et nasjonalt universitet. Hvis våre spin-off eller studenter etablerer bedrift I Oslo eller New York eller Singapore eller flott, fantastisk, de trenger ikke å være I Trøndelag eller Ålesund og Gjøvik. Vi et nasjonalt universitet. Jeg heier uansett hvor de måtte finne seg, bare de klarer å overleve. Sånn at jeg tenker at vi må utfordre egentlig kapitalmiljøen. Kinn besøkelsestida, fordi at det kommer internasjonale aktører som gjerne vil investere I Norge. Og hvis ikke norske aktører kommer på banen, så må vi Da må vi jo selge ideene våre, da. Og det synes jeg ikke vi skal gjøre. Nei, det en spennende refleksjon. Jeg tror vi begynner å gå inn for landing snart. Jeg har et par spørsmål sånn helt avslutningsvis, og jeg har lyst til å rette et til Berit. For vi har vært innom dette med kapital. Det ikke noe tvil om at VIPS jo en
altså en fantastisk tjeneste som virkelig har revolusjonert hvordan vi sender penger til hverandre og hvordan vi betaler. Men det heller ikke noe tvil om at dere tjener ikke penger. Og hadde man klart seg uten liksom O store mor der bak? Ja. Altså, VIPS, vi jo I en investeringsfase. Mm. Vi konkurrerer jo med globale aktører. Mm. Vi snakker om Kina, der det Alipay har 400 millioner kunder, og WeChat har 600 millioner kunder, så det altså 1 milliard kunder I Kina som går rundt med et fantastisk økosystem på mobilen. De bruker den til alt, og digitale lommeboker. Så det liksom, det den type konkurrenter. Det store amerikanske aktører, som vi vet om, som prøver seg. Norsk infrastruktur nettopp solgt til Mastercard som gjør at vi har fått en fantastisk effektiv betalingsinfrastruktur I Norge det var deler av nett som nå solgt så det skjer noe hver eneste dag Apple begynner å komme med kort som bankene stort sett har hatt monopol på å utstede betalingskort nå kommer plutselig Apple og begynner med det dette en av verdens mest dynamiske industrier og hvis vi ikke investerer I utvikling så jo vi også ferdige rundt neste sving så vi nødt til å gjøre det og det betyr at vi har ikke sorte tall på bunnlinja heller ikke I 2019 vil vi få det men det fantastisk utviklingsaktivitet og vi helt nødt for det neste vi kommer nå med nå det jo nye løsninger for å betale I butikk og vi kommer til å prøve oss med QR-kode på mobilen det som har lykkes så fantastisk godt I Kina for du trenger ikke noe radiogrensnitt der har jo Apple tatt et monopol på sin teknologi så det veldig vanskelig å få gjort dette på samme måte som Apple gjør så vi kommer til å gjøre det på en helt annen måte men det klart det store løft vi inne på e-handel vi mener det å måtte fylle ut dette vis nummeret hver gang du driver med e-handel det jo forferdelig kjedelig å ta veldig, veldig mye lengre tid jeg var inne og bestilte billetter på Norwegian I går og vips, så vipsa jeg over og det så greit og fint og flott så det nesten for enkelt, ikke sånn bare passe på at ikke en handler for mye for det jo, det blir så enkelt så det en del ting som fremdeles kan gjøres og jeg mener at vi har fremdeles mulighet til å ta også andre posisjoner enn bare innenfor vennebetaling og det vi ferdig med å gjøre og da må vi Vi må investere og utvikle. Tusen takk. Siste spørsmål, litt mer filosofisk, og det går egentlig til dere alle. Vi har snakket om mye. Vi har snakket om dekke kundens behov, vi har snakket om tilgang til kapital, vi har snakket om kobling, kunnskap, forskningsmiljøer, den første dødens dal, og så dødens hav. Hvis vi nå skulle prøve å oppsummere, hva skal til, hvis vi skulle prøve å oppsummere et budskap da, til kapitalmiljøene, til myndighetene. Hva skal nå til? Hva det vi ønsker oss? Hva det liksom the missing piece? Kort. Altså, jeg vil si at det kompetent, risikovillig norsk kapital. Mm. Og vi har vært inne på kompetanse. Investormiljøene, skjønner de nok av alle de nye, spennende teknologiselskapene, digitaliseringsmulighetene? Mm. Altså, det en utfordring at den generasjonen vi representerer, og det en del unge her, dere ikke med på den, men I hvert fall jeg representerer. Altså, det veldig mange som ikke kompetente nok til å skjønne verdien av de spennende nyvinningene som kommer. Og da har vi ikke kompetent kapital, selv om vi har risikovilje, og da tør man ikke. Så jeg tror det veldig, veldig viktig å få opp kunnskapen rundt de mulighetene som der ute. Kan jeg si det? Altså, det et par ting vi ikke har vært inne på, og en av de tingene rammevilkår for investorer og for gründere. Og det kunne vi snakket om sikkert om en time eller to eller tre til. Men jeg mener at det må snart begynne å late som staten kan være en startup og så gjøre noe. Det var selv en del av en gruppering I Abelia som kom med et forslag I forhold til opsjonsbeskatning for et par år tilbake. Og det så fislet det som kommer. Det funker ikke. Vi et selskap nå som endte opp I England. Fordi rammevilkårene selv I disse brexit-tider kjente seg på å flytte til England og etablere datterselskap I Tyskland på grunn av rammevilkårene for investorer og for opsjonsbeskatning for gründere, for nye co-founders som kommer inn. Altså vi legger jo ikke til rette for at man skal skape disse selskapene eller forbindelsene. Vi lager sånne halvveisløsninger. Og det synes ikke det noen fra stat og kommune og regjering her, fordi det vært mye veldig gøy å høre hva de egentlig har. Det skjer jo ikke noe. Vi må ha mer slagkraftige ting. Nå kommer Innovasjon Norge med ting, går bankene legger til rette
rente for innovasjonslån. Vi begynner å komme og få et kapitalmarked som begynner å fungere. Altså, det begynner å skje ting. Men rammevilkårene jeg mener at ikke de til stede. De er ikke klare for at vi skal kunne måle oss med svensker, med engelskmenn, med tysker eller franskmenn, eller amerikanere, eller asiater eller andre. Der ligger de til rette, og så bruker de penger på det. Og ja, vi i gang, men det fortsatt litt for sånn der tynn stråle med noe kaldt vann, liksom. Altså, vi må pøse på. Og det mener jeg. Det den oppfordringen til alle dette. Klin til. Det er tull. Vi burde vært best in class på dette her. Vi har nok penger i det landet her til å kunne virkelig skape det nye sorte gullet som ble nevnt her. Men det bare det at det vil koste mer penger, og så vil det være masse failures på veien. Masse som kommer til å tryne. Masse penger som går ut. Men da vil vi få de 30% til å bli unicorns eller store selskaper, eller vil vi klare å skape globale suksesser. Men da trenger det rammevilkår som faktisk kan gjøre noe. Hvis at vi sitter og sliter med selskaper som ett år gamle, fordi de allerede har fått for høy verdi til at de kan få inn co-founders, de klarer ikke å skape, altså de må lønne, altså det blir bare rot. Vi må beslutte med det, men må vi skape ordentlig grunnlag for gründere og for å bygge startups, så det må noen ta tak i. Det var liksom litt sånn pust fra meg. Takk. Jeg vil utfordre den der jeg som gründer av 8 selskaper i Norge, så vil jeg jo si at vi har relativt god infrastruktur og gode forutsetninger for å starte selskaper. Det ikke skatter og avgifter som et problem. Men det som jeg savner, og som jeg i stor grad tror vi i ferd med å endre, jo det å skape gründerkultur. Vi har vært inne på dette med å forstå avveien mellom risiko og avkastning. Der har vi en vei å gå når det utdanne potensielle investorer i kapitalmiljøene og forstå at det kan ta tid hvis man skal gjennomføre et langt utviklingsløp, og det en stor sjanse for at det feiler, men for at vi skal være med på å bygge den nye verden, så må du ta risikoen. Og vi i Askeladden jo fantastisk glad i at noen ønsker å gjøre dette, fordi vi bruker alle disse fine løsningene. Altså, i alle konseptene våre det mulig å betale med VIPs. Det sablet dyrt, men det mulig. Så vi også helt avhengig av den innovasjonen og den skapertrangen fortsetter. Men vi ser jo at det i endring. Det blir flere ønsker å være gründere, flere ønsker å starte noe eget. Det gode forutsetninger for å kunne starte noe selv. Men det skal støtte opp om gode gründere. Ideer og innovasjoner som kan bli selskaper eller bidra til omstilling i eksisterende næringsliv. Det betyr også at man må se litt på insentivordninger og så videre også innenfor akademia, og at man også må være villig til å investere midler sånn at det gir rom og handlingsmuligheter for våre ansatte til å drive på med den type ting. Til det første så jeg veldig enig med det som jeg sagt tidligere her med kompetent kapital som faktisk tør å ta risiko til å investere i alle våre gode ideer, for det mange gode ideer som ligger der, men kapitalen må også kjenne sin besøkelsestid og tørs å gå inn i det. Og det siste jeg ønsker meg, det flere erfarne ledere som kan dra våre spin-offer ut på det internasjonale markedet. Vi har massevis av unge og flinke ideer og gründere også, men vi trenger de tunge, erfarne folkene som kan gå ut og skape robuste selskaper ut av de små bedriftene. Veldig bra. Håvard? Altså, jeg synes det mye bra inspirerende. Jeg oppsummerer på alt som dere har sagt. Jeg synes det mye bra. Alt dette dreier seg på en måte om å skape en slags dugnadsånd i Norge. Og alle aktørene trenger på en måte bidra med sitt, og summen av det vil på en måte bli en god reise, tror jeg. Og det både enten myndigheter og initiativordninger og rammebetingelser superviktig. Der har vi masse å gå på. Nå har vi pilotert og testet en del der. Der har vi mye, nå driver vi å evaluere alle ordningene i departementet nå, og det blir spennende å se hva de kommer med. Næringslivet må se verdien av på en måte og tørre å inkludere på en måte innovasjonen i, og ikke bare gjøre det in-house, men tørre å gå ut. Og så det selvfølgelig dette med å koble oss enda tettere mot forskningsmiljøene, tunge forskningsmiljøene, hvor det mye spennende som skjer, og få den kommersielle delen ordentlig inn der, på en måte. Men jeg tror det summen av de tre som må på plass. Det dugnadsånd vi snakker om. Det nye sorte gullet, som du kalte det for. Tusen takk dere. Jeg tror vi setter strek der. Takk til strålende publikum. Tusen takk for oss her på toppen av Arendal Fossekompani. Ha en strålende Arendalsdag i solen. Kos dere. Ha det bra.